cloud of smoke rising up from down below. Hvis man skal ha en parallell til nutidens musikersjanger, så vil det vel være at vi er mer som punkmusikere. Så vi er en slags de klassiske punkmusikerne, som gir fullstendig fanden. Mitt navn er Bjarte Eike, og jeg er kunstnerisk leder for barokksolistene. Musikken fra 1600-1700-tallet er meget mer åben enn mye av det man kjenner som klassisk musikk. Det krever at man skal improvisere, at man skal putte meget av sin egen energi inn i musikken og tolke. Den innbyr til å lave en litt annerledes konsert den 10. august på Arbeidermuseet. Noe jeg virkelig gleder meg meget til, fordi den sal der er jo helt forrygende.